Disse italienske urtene de har fått stått ute på jordene i Italia og gro seg til i 1 til 2 år, og det gjør de spesielt robuste og flotte. Akkurat disse tre variantene her, rosmarin, oregano og timian, de kan overvintre mange steder også. Så plant de gjerne om så røttene får mer plass til å gro. Disse har fått masse kraftige røtter, så får du planta om og gitt i jord, så letter også vannjobben. Det dufter helt fantastisk, og sammen med lavendel og oliven, så blir det skikkelig middelavstemning.